Johan Hove har i dag forlenget sin kontrakt med Strømsgodset til sommeren 2023, og da sier jeg gratulerer til Strømsgodset og gratulerer til Johan Hove. Jo, tusen takk. Dette er veldig gode nyheter for alle. Johan, kan du fortelle litt om hvorfor du har valgt å binde fremtiden din til Strømsgodset en stund til? Nei, det føles riktig. Blitt glad i klubben og jeg trives her nå. Så jeg tror det er riktig steg for meg å få litt ro her nå, og så få ta det derfra. Du har jo selvfølgelig ambisjoner og drømmer du og Johan, men først og fremst fokus på her og nå, ta små steg, og så kommer det andre etter hvert. Ja, det er bra oppsummert. Det er sånn jeg tenker nå. Og så få litt ro her i Strømsgodset, som sagt, så er det her jeg ønsker å være nå. Jeg er stortrives her, og jeg har blitt veldig glad i klubben. Det er mange som forlenger nå, Johan. Det virker som vi klarer oss å få en langsiktighet i det vi driver med her, og du nå er en tredje-fjerde på rappen og som forlenger kontrakten. Hva betyr det også for deg, at det blir en gjenger nå som jobber fremover? Jeg tror det er veldig viktig at vi klarer å beholde litt kjernen i laget, som vet hvem vi driver med, og som blir litt premissetter for det eventuelle nye som kommer. Da. Så da tror jeg blir veldig viktig at vi får satt en gjeng her nå, og så skal vi bare bygge oss opp og bli bedre og bedre. Så det tror jeg blir veldig spennende for Strømsgodset i året som kommer. For din egen del, når du har gjort det så bra som du har gjort i år, har det blitt mye fokus fra klubber og andre ting som kan få deg litt ut av fokus, eller klarer du å håndtere det greit? Nei, det har vært masse. Det har vært masse skriving og masse telefoner, men helt klart så føler jeg klart å lagt det litt til sides, og så har fokus på det jeg kan gjøre noe med, og det gjør det beste ut på fotballverden. Vært veldig bra i år, som sagt. Toppskår i Strømsgodset og rett og slett etablert deg som en av Eliteseriens beste midtbanespillere. Kan du forklare litt om årsaken til fremgangen? Nei, det er litt usikker på selv, faktisk. Men jeg tror det har veldig masse med å gjøre. Bare jobbe stille, men stille og rolig i hverdagen. Jeg har jobbet hardt, jobbet kontinuerlig over langt, lang tid nå. Og så begynner jeg å få resultat over det arbeidet der nå. Så det er masse arbeid som ligger bak disse prestasjonene her nå. Så det er jeg glad for at jeg klarer å formidle ut på banen. Du hadde jo også en veldig stabil og god oppkjøring der som la et godt grunnlag før årets sesong. Ja, det er klart. Det bygde selvtillit, og selvtillit er veldig viktig i fotball. Det merker jeg at jeg har masse av nå, og det er stort trives jeg med. Så har vi en spillestil som krever mye av alle involverte, men vi har pratet om det før, Johan. Det virker som du sprudler, og som er måten vi spiller på er som hånd i hansken for dine kvaliteter. Ja, jeg trives. Funnet min posisjon i laget og får være med masse fremover og løpe masse fra boks til boks. Så det passer meg i hånd i hansken, som du sier. Og mange måler oppe nå? Er det 6 eller 7, eller går det ut av telling her? Nei, det er 7 da. Skulle det vært 8 i går, men det er 7, og det er fortsatt mer der jeg kom fra. Er det rute til 2-siffra nå? Ja, det er det som er målet, så det skal jeg få til. Avsluttet kampen i går med Sandefjord med kapteinspinnen rundt armen, 20 år gammel. Det har ikke skjedd så mange ganger i klubben. Var det en stolt følelse? Det var det, helt klart. Å være kaptein for en såpass stor og tradisjonsrik klubb som Strømsgodset, det var et stolt øyeblikk. Så det var en fin utfordring å få, og så skal jeg bare fortsette med det, ta ansvar og være en leder på den måten jeg kan være en leder på. Veldig bra, Johan. En gledens dag for Strømsgodset, sier gratulerer igjen. Jo, tusen takk.